Hei og velkommen til NVFs web-tv. Hvis du var en av de mange tilskuerne på utsolgte Bullsalen i Oslo 18. januar under Norgesmesterskapet i tag wrestling, så så du sikkert at vi krona nye Norgesmestere i tag wrestling. Kampene i den turneringen skal du få se her på web-tv utover vinteren, men i dag skal vi få se en annen kamp fra det showet, men det kommer vi tilbake til litt senere. For neste gang vi møtes live, da det 22. februar, og vi på Kanonhallen på Løren i Oslo. Da presenterer NWF kampen om Europa, hvor en av Norges wrestlere skal få prøve seg mot EM-mesteren i wrestling. Og den kampen vi nå skal snart få se, handler ikke bare om hvilken norsk wrestler som skal få den utfordringen, men hvilken europeisk titelmester utfordringen skal gås mot. For på den ene siden i kampen fra NM i tag wrestling står publikumsfavoritten Hannibal, som ved seier ville gå opp mot danske Chaos, den europeiske tungvektsmesteren i wrestling. Hannibals motstander på NM i tag wrestling var den maskerte Argon fra Incognito. Og ved seier så ville han møte skotske Kid Fight om cruiservekt-titlen. Men uansett utfall så ville det bli en kamp mellom Norge og Europa. Så da gjenstår det bare for meg å ønske god fornøyelse med kampen. Husk på å følge oss neste uke, hvor hver torsdag er tid for deng. Hjertelig velkommen. Dette er kampen som skal vise hvem som skal få sjansen til å få en EM-titel-match. Og det er Trym og Sersant. Trym og forbundskansler Wold som er den stille her. Ja, rett skal være rett. Det er forbundskansler Wold nå. Og mannen vi nå ser på vei inn, den maskerte Argon fra grupperingen Incognito. En mann vi begge kjenner ganske godt, på godt og vondt. Vil ved seier her i dag få utfordre selveste cruiservektmesteren i wrestling i Europa, skotske Kid Fight. For det er altså ikke bare hvilken norsk wrestler som får retten til å utfordre en europamester, men også hvem de skal møte, som avgjøres av seierherren i denne kampen. Det så ut som Argon hadde lyst til å slåss mot alle publikum, han gikk rundt og pekte og slang dritt, som Argon peier å gjøre. Og der er jo da... Fin fyr! Ja, det syns du ikke. Men det er i hvert fall pokalen som han mer eller mindre faktisk redelig vant på Onko i fjor. Så får vi se om han klarer å forsvare den igjen senere i år. Han har i hvert fall snakket i orden, denne Argon, og trent, men fortsatt en av de aller nyeste i forbundet. Så det skal jo litt grann til da, og komme seg så langt på så kort tid som det han har gjort. Så litt kred skal Argon faktisk ha her, altså. Han har ikke så veldig mange flere årene på baken Hannibal heller. Det stemmer, men han har allerede fått to Norgesmestertittelkamper mot Garmstylen i fjor høst. Toppet seg da på Powerslam, hvor han var en hårsbredd unna å vinne Norgesmestertittelen. Hannibal har fans i salen, ikke noe tvil om det. Her har vi et Hannibal-banner oppe, og det er ingen tvil om hvem som er favoritten i denne kampen i alle fall. Publikumsfavoritten er Hannibal, og jeg kan ikke huske sist noen hadde sett banner på den da vi treffet så. Det kan jeg. Det var på Powerslam, og jeg tror faktisk det var samme banner. Før det da. Men i alle fall, hvis Hannibal går seirende ut av denne kampen her mot Argon, så skal han møte en gammel kjenning av dem som har vært med oss en del år, danske Chaos, som siden sist har gått hen og har blitt europamester i tungvektsdressing. Det er det som er litt spennende med wrestling, for vi kjører jo ikke noen klassifisering av tyngder her i landet, men lar alle gå mot alle. Og anser det fortsatt som en fair fight, fordi det er jo forskjellige teknikker og forskjellige taktikker man bruker i wrestling. Noen bruker hurtighet, andre bruker styrke, noen kommer fra en kampsportsform, og andre kommer fra helt andre forhold. Og enkelte kjører bare skuldra inn i magen på motstanderen. Ganske effektivt. Åh, sånn vi så der! Nei, det må ha gått både ett og to ribbein der, fra Argon.
kan du gå over så fort da? Det ser ut som at Taliban har lyst til å gjøre veivellinga. Han får ikke timen start for å si det sånn. Og han ligger rett I posisjon for kanonkula til Hannibal. Kommer... Det har jo ikke gått et minutt da nå, så det kanonkule fra Hannibal. Han har faktisk ikke fått lov til å være med på denne kampen annet enn som blink. Det her må være over. Argon hadde jo et fantastisk 2013, helt til han tappte for Knoke på Power Slam I en av de mest brutale, men underholdende kampene vi har sett I wrestling. Han ville jo gjerne reise kjæringa her. Men her blir han splasha av en 120 kilo tung Hannibal. Ja, Hannibal jo kjent for å ha ført elefanter til slaget sitt. Vår egen norske utgave av Hannibal ser ikke ut til å trenge det. Han har størrelsen selv, og Argon ser ut til å være I knipe. Men der snur denne kampen seg. Oi! Det var rett I tinningen. Og som jeg prøvde å si I sted, altså, noen som bruker andre taktikker enn andre, og Argon har både teknikk og hurtighet som sine to store fordeler. Ja, det flott. Argon I hvert fall oppegående nå. Det merkelig, etter all den julingen han har fått, så han usett vanlig. Flying headbutt fra Argon. Usett vanlig energisk, altså. Når han setter størrelsen på Hannibal, så nok en hodeskalle I kroppen. Ikke det beste å begynne seg på. Ut med det! Oi, shit! Dette nå utenfor ringen. Shit, der gikk... Det var korsryggen, det var rett I korsryggen. Hiv. Det det han Argon sitter og venter på. Argon står og forbereder seg på etterhånd. Argon skal fly, ser ut som, og der kommer han! Oi! Dette her en liten setback for Hannibal. Argon fortsatt full fart. Oi. Hannibal ligger nå som et slakt på gulvet, mens Argon går og spaserer rolig rundt og forteller hva han mener om de som ser på. Oi! Nei, men jeg kan se at han sitter på fanget etter pub. Ja, her får man... Her fikk man en liten Argon I fanget. Kommer man på NWTF Show, så får man nærkontakt med utøverne, det helt sikkert. Første rad får du en liten bonus. Ja. Det gikk ut I blomster, men en blåveiser eller to Det kjent for. Å, en Sigurd rett I bakhodet. Å, han har gitt Hannibal mange spark I hodet her nå I... Det kan ikke være bra. Åh, en bom! Åh, det var nesten... Nei! Ja, nå tempo høyt her igjen, altså. Der har du den! Chokeslam... Nei! Nei da! Argon reverserer! Åh, et superkick, og igjen det mot hodet! Og en implant I DDT, igjen mot hodet, altså. Dette begynner å bli alvorlig. Det kan være hjernerystelse på ferd nå for Hannibal. Ja, hvis det ikke en hjernerystelse på Hannibal nå, så det... Så det kanskje bygd litt annerledes enn oss andre, for nå har han tatt mye! Rett I skallen her. Du må være litt tjukk I hodet for å drive med wrestlingen. Så tjukk I hodet tror jeg faktisk ikke det hjelper at du klarer å bli, altså. Og han har fått Hannibal I strekkbenken, Argon. Kan Hannibal måtte gi seg? Han har jo ikke skatt. Jeg vet at Hannibal stor, han sterk og han brutal. Og han løfter Argon opp og reverserer denne. Argon burde nok ha brukt mer tid I kampen til å gå etter ryggen til Hannibal I stedet for hodet. Det litt favoritt av det du sa, om at Hannibal ganske... Nei, unnskyld, Argon fremdeles ganske fersk. Bomma litt på taktikken der. Oi! Den var nære på. Samoan drop der. Og setter ganske fint komma I Argon, den regner jeg med. Kampen har snudd. Nå tror jeg det 1, 2 og... Nei, Markus Lek sier at det her bare to. Det har vært en ganske fair fight så langt, til tross for Argons rykte.
Vi har heller ikke sett noe til hans medsammensvorene I Incognito. Nei, sånn sett har det vært veldig bra. Men denne kampen står altså om hvem som får utfordre en europamester om titlen hans. Ja, det Og akkurat nå så har vi en pin. Nei, det var ikke mye verdt. Nei, det var ikke det. Han, det var veldig... mye sjel lagt I den. Var Argon jo veldig akrobatisk, gjør mye sprett fra repene. Hva kan han ha I tankene nå? Han venter I hvert fall til han vel kommer seg opp. Kan det være en springboard big boot? Ja, det var lav, men den traff. Den traff, og lave spark gjør også vondt. Men det var bare to. Han hadde nok sittet bedre I huet på Hannibal, som har fått mye der fra før, og må være svimmel. Må være svimmel nå, ja. Ja. Hannibal opp. Kan det være en ny implant I det tid? Nei, det ser ut som det være en slags suplex, men der... Nei, der etter. Nå får vi besøk. Oi. Kjenner du litt til disse gutta her. Dessverre, skal jeg si. Vi har jo nå stjålet fokuset helt. Forbundskansleren har reist seg for å gå og prøve å ordne dette her. Hannibal ordner faktisk opp. Ser ut som om Incognito har fått til det de ønsket av forvirring, for Marcus Lex så vekk når dette sparket I Hannibals edlere deler skjedde, og har ikke reagert på det. Det hadde vært en umiddelbar diskvalifikasjon, og sendt Hannibal rett ut I Europa med en gang. Men det ser ut som om dette har gått til Argons fordel. Ja, da jeg tilbake. Jeg måtte bare ordne opp I noe, og her har vi en powerbomb! Ja, jeg har ikke noe selv til overs for Incognito, og jeg måtte bare ta hånd om William og Sandhagen. Men nå ser det ut som at det Hannibal... Nå Hannibal sint, og nå vil han bare bli ferdig, rett og slett. Oi, det en slags... Det en slags Boston Crab, men det ser ut som at det en slags kringle. Dette klarer du ikke. Nå må du gi deg, Argon. Gi deg, Argon. Ja, da, Argon gir seg, og vi har en seier her, og det utrolig populært I salen at det Hannibal som stikker av med seieren. Og det betyr at det blir en kamp om heavyweight championship som går av stavelen den 22. februar I Kanonhallen I Oslo. Hannibal mot Danmark og Argon. Argon ruller ut, den tårte ikke ryggen til Argon, og dammere opp igjen. Folk danser og ekstremt glade for at det Hannibal som tar denne seieren. Vi får gratulere Hannibal, det var godt og vel fortjent. Tusen hjertelig takk for denne gangen. Jeg minner om at denne kampen altså var så avgjørende for å vite hvem som skulle møtes. Men nå vet vi også det altså. Kampen om Europa 22. februar I Kanonhallen I Oslo. Det blir Hannibal for Norge som skal møte danske Chaos.